Gratulerer med dagen og hjertelig velkommen til MPTVs 17. mai-sending. Gjennom programmet så skal jeg gi dere forskjellige fakta om nasjonaldagen. Og da er det jo bare å si... Det nåværende norske flagget ble offisielt vedtatt i 1821. Flagget ble vedtatt i to instanser, av Odelstinget 4. mai og av Lagtinget 16. mai. Til sammenligning skulle det gå hele 164 år før Norge vant sin første seier i Eurovision Song Contest med Bobby Sox og La det svinge i 1985. Da Alexander Rybak vant samme konkurranse i 2009, var det på dagen 188 år siden flaggvedtaket av 16. mai. Russefargene, rød og blå, stammer fra 1905, da røde luer ble brukt av avgangselevene ved de høyere skolene i datidens Kristiania. 11 år senere, i 1916, ble de blå luene brukt for første gang, og denne gangen så var det elever fra Oslo Handelsgymnasium, som blant annet gir en visning i økonomi, som brukte dem. Men vet egentlig russen hva ordet russ betyr? Og hvordan var feiringen i gamle dager? Vi er nå midt i mai, og russetiden den er i full gang. Derfor så tenker vi å spørre noen russ om hvordan de feirer russetiden sin. Og Janneke skal ta en liten tur på området og sjekke om det er noen russ som er villige til å snakke med oss. Jeg håper selvfølgelig det, for dette russ er noe alle vil være. Er det ikke det, Janneke? Jo, det var i hvert fall veldig gøy det året hvor jeg var det. Ja, det er liksom en avslutning på en lang periode med skole. Så da får vi vel komme oss og gåre da, for å få spurt dem. Ok, let's go! Hva er det du har gjort i russetiden? Da er vi ute og ruller, som vi kaller dem, på busser og vaner, og er med venner og spiser god mat. Vi er ute og koser oss, er med venner og... Ja, feirer skolen, ja. I russetiden så er man ute med venner, og man er og ruller og er på forskjellige treff. Og forskjellige sosiale ting som skjer blant russen. Er ute og fester på natta med venner og sånn? Fester, har det gøy med venner, nyter alkohol. Hva betyr forkortelsen russ? Det er vel en latinsk forkortelse for polua deposi et eller annet, tror jeg. Ja. Det vet jeg faktisk ikke. For å være helt ærlig, så aner jeg ikke hva det betyr. Jeg har ingen anelse. Det er jeg litt usikker på. Russ er den siste delen av det latinske ordet depositurus, som betyr som skal avlegge i vår tid en eksamen. Den nåværende norske russetradisjonen skriver seg fra 1905, da røde russeluer først ble brukt av elever i avgangsklasser ved høyere skoler i Kristiania.
Nå har Jannicke hørt om hvordan husen skal feie russefeiringen, men nå skal vi høre hvordan de eldre feiret i gamle dager. Jeg feiret ikke russ, russetida. Jeg husker ikke hvordan det var, men jeg og vennene mine, vi gjorde ikke det. Vi syntes det var noe tull. Så vidt jeg husker en tur med Bastøferja. Det var en samling av russ fra... Det var vel her i Østlandsområdet. Det var ikke bare skiruss. Vi var ikke så mange den gangen. Da hadde vi fest om bord i Bastøferja. Da var det en natt russetid. Det var natten til 17. mai. Jeg feiret ikke noe særlig russetid. Det var i 1969. Visste du forresten at ifølge matorganisasjonen Nortura så selges det rundt 20 millioner pølser i 17. mai-uka? De tilsvarer 4 pølser per innbygger i Norge. Den saga natt som senker, senker drømmer på vår jord. Ja, da sikker døden før. Ja, vi elsker, komponert av Rikard Nordraak og skrevet av Bjørn Stenny Bjørnson. Og du visste det kanskje ikke, men nasjonalsangen vår inneholder faktisk hele 8 vers. Men det er kun første vers som benyttes i offisielle anledninger. Som for eksempel på 17. mai. I følge boken Norsk bunadsleksikon, som kom ut i 2006, finnes over 400 bunadstyper i Norge. Den mest kjente av disse er likevel telemarksbunaden, på grunn av sin særstilling i nasjonalromantikken. Selv foretrekker jeg hønefossbunaden, nemlig dress og slips. Hva slags butikk er dette? Dette er en lokal husflisbutikk. Vi driver med salg av brukte. Vi syr nye. Vi har omsømmer. Vi har rens av bunader. Og selger noe sømpakker også. Så har vi sølv og tilbehør også da, for de som ønsker. Hvilke bunad er det som har mest tradisjonelt? Ja. Den mest tradisjonelle bunaden er jo kanskje de som har lengst drakttradisjoner, som har røtter langt tilbake. Det finnes jo noen bunader som er laget i ettertid, hvor man har tatt for eksempel broderi fra en hestedekke, også snitt fra en brudekjole for eksempel. Mens en del steder så har det jo vært lange tradisjoner hele veien, for eksempel i dalfører og sånn. Hvor på en måte kommunikasjonen med andre ikke har vært så stor da. Og moten ikke har gått så fort. Sånn som i Oslo så er det ikke så veldig mye drakttradisjoner sånn med bunad, fordi at der har moten gått så fort da. Kjennes det mange bunader nå før 17. mai? Ja, vi har solgt mange nå før 17. mai. Vi er i rute, sånn at akkurat nå så er det ikke så mange som ikke har hentet. For nå rekker ikke vi å sy opp flere bunader til 17. mai. Nei, det skjønner jeg, for det er veldig vanskelig. Hvor lang tid tar du å sy en bunad? Det tar lang tid. Vi syr i Norge, sånn at vi bruker mellom 4 måneder til 1,5 år. Det er bestillingstid, men kunden skal jo inn og prøve, man skal tegne på. Man skal brodere, og så montere, og så skal kunden ta ut sølv og sånne ting. Da. Så det tar veldig lang tid, men stort sett kanskje mellom 14 dager og en måned bare på broderiet, hvis man sitter og broderer hver dag.
Også montering da, kanskje, hvis man profesjonelle da, kanskje en uke eller to da. Har det blitt mer populært med bunad de siste årene? Ja, jeg tenker jo det. Vi ser jo at det er flere og flere, som i hvert fall vi får som kunder. Sånn at vi tenker jo at det er mer og mer populært, ja. Har dere en typisk 17. mai-bunad? Ja, og den står jo egentlig her da. Det er en barnebunad som veldig, veldig mange barn bruker, uansett hvor de bor. Den er egentlig fra Gudbrandsdalen. Den heter Rondastakk og Rutaliv. Og den har forskjellige forklær, kan ha litt forskjellig sølv, og så skaut. Og det er vel kanskje fargene som på en måte er veldig 17. mai-farger, at det er det som folk har likt da. Siden det er den som på en måte har blitt en sånn all-around. Dress eller bunad? Bunad, definitivt. Ja. Noen dagen så går det i lollipop og kronis. Men på 90-tallet så var det iskrig mellom Norge og Sverige. Nærmere bestemt mellom norske diplomis og svenske GB-glass. GB-glass de kunne kilte med 88 og Cornetto. Mens diplomis kunne kilte med fakkelis fra OL på Lillehammer. Og Drillo-is fra fotball-VM i USA i 1994. Og den var signert mannen som fødte oss dit, nemlig Egil Drillo Olsen. Det er jo sånn at vi er hjemme på TV. Ikke kan spille av Tor Endresen og Kos Udødelige Skager. Men kanskje nå på tide for dere ser det å sette på Lollipop. Takk for oss her i MP TV. Og ha en fortreffelig 17. mai videre.